Så lenge jeg kan huske, har jeg feiret jul på hytta. Ja, det var det du ønsket deg. Stått på slalom, fanget juletre, sett grevinnen og hovmesteren, spiste ribbe, rakfisk, pinnekjøtt, peppekake, kromkake, riskrem, rester. Men dette året så har vi leid ut hytta. Men det betyr jo ikke at vi ikke skal feire jul, altså. Nei, la meg introdusere dere til denne historien. Tre korte deler som fører oss til julaften. ASMR. Første advent i desember dro hele familien ned til byen for å spise en julebrunch på Grand Café. Etter å ha spist og smette, så legger mutteren og fatteren en gave på bordet. Jeg tror jeg vet hva der. Jeg skal si til kamera uten at man går over. Hold kjeft, så lukker jeg med deg. Nå lukker jeg med deg. Ørene. Det er gammel reise til... Vi skjønte fort hva det var, ettersom at forrige julaften fikk vi akkurat det samme. Nemlig et puslespill med ord på baksiden. Vi brukte litt tid på å sette det sammen, men etter noen minutter så kunne vi snu puslespill og lese beskjeden. Hop, hop, det er snart jul og dere skal ut og reise. Vi blir borte fra 18.12. til 2. januar 2019. Mer informasjon finner dere under 3 neste søndag. Del 2. FBI etterforskning. Dette høres ut som en lydbok, beklager. Vi skulle på det som kalles en blåtur. En blåtur er en tur ut i det blå. Så, vi startet med vår FBI-etterforskning for å finne ut av hvor vi skulle hen. Men det føltes ganske lett da kun 2 dager senere kom det en kommentar på Facebook-innlegget til pappa som spoilet hele skiten. Ok, ja, det er litt lettis, men nå var jo turen vi ikke skulle vite noe om spoilet. Og poenget med å få mer informasjon under treet nå på søndag var jo borte. Eller... Under treet lå det en konvolutt med et brev og 40 euro. Og på brevet så sto det blant annet at vi skulle ta et fly, og at det gikk fra Gardermoen mellom 6 og 8, og at flyturen tok mellom 2 og 3 timer. I Granca bruker de jo euro, og det tar jo mellom 2 til 3 timer å komme seg dit. Heller ikke. Så det vi gjorde etter det var at vi søkte opp flyavganger på avinor.no og fant ut at den eneste reisen mellom 68 som tok mellom 2-3 timer og et land som brukte euro, det var Frankfurt. Hvor tror du vi skal hen? Vi skal til Italien. Italien. Det fant jeg opp her og noe. Hvor tenker du at vi skal bli litt? Jeg vet ikke helt. Det er det vi trodde er nå ikke på lista, så ja, vi må gå til gaten, og det er ingen som står og går til gaten, da. Da går fly til Granca, gutter! Ja, det var det visste hele tiden, at han Berge pranka. Du bare, nei, han ser ut som en troverdig kar. Endelig fikk vi vite hvor vi skulle dra til, og vi skulle dra til... Wow! Sove.
så vi har kommet fram til Singapore, og vi skal nå ta en taxi. Vi vet ikke hvor vi skal ta taxien. Det kaos. Det veldig varmt her, i motsetning til Norge. Det er wifi her, Julius. Så før vi går videre, så skulle jeg bare si at vi har nå endt opp på Bintan Island, som ligger i Indonesia. Og under dette oppholdet så var det en tsunami som ble utløst i Indonesia. Og dette skjedde mens jeg og broren min sov. Tsunamien skjedde på andre siden av Indonesia, så vi la ikke så mye merke til dette. Men det var jo helt klart skummelt å våkne opp til denne nyheten. Men uansett, tilbake til vloggen, og følg med helt til slutten for å finne ut av hvordan det var å feire jul i Indonesia. Ja, ba! Baby! Å, nei. Woohoo! Jeg, ja, man, drømmer om en hvit jul. Ok, man. Like hvit som rumpa til Donald Trump. Det var random. Bor snøen daler, og katten maler et bilde av Moli. Julestemning. Tyrjols. Oi, hallo. Nå er det 24. desember, det er julaften, så vi har nettopp fått en julestrømpe som er feil som flakslodd. Julestrømpe. Hva er det for? Kjeks. Hva faen er det? Åh, det er jævlig fett. Tusen takk, mamma. Oi. Grått. Ja da! Deilig! Jeg tror det her er første julaften jeg har på meg body lotion. Også første julaften jeg har blitt solbrent. Og første julaften jeg har fått myggstikk. Ja! Er det du som har laget den sånn? Og så har pappa flere humor. Men dette var ille. Appeltiver? Ja da! Ja da! Oh!
Så dette var historien om første gang jeg feiret julaften i utlandet. Det var veldig annerledes fra hva jeg er vant til, og personlig så synes jeg det var ganske vanskelig å få julestemning. Men det var deilig. Det å være på en øy på andre siden av jorda, bare koble av og slippe å tenke på alt hverdagsstresset. Og nå som det er kalde dager her i Norge, så har jeg disse varme minnene jeg kan drømme meg bort i. Så god jul! Eller som man sier her i Indonesia. Ok, så hvordan sier du Merry Christmas i in Indonesia? Selamat Hari Natal. Merry Christmas.